Helt ute på sydspissen av Tjøme, på verdens ende, ligger et gammelt nedlagt bedehus. Nå er det gjort om til galleri og verksted, og huser en av våre aller mest anerkjente kunstnere. I kveld skal jeg bli bedre kjent med mannen som ertet på seg hele Kunst-Norge på begynnelsen av 90-tallet. Vebjørn Sand. Så hyggelig, ja. Du, dette har jeg gledet meg til. Egil her. Lige måte. Så hyggelig, ja. Eimund, hyggelig. Hei, Eimund. Deg har jeg bare hørt om. Ja. Ja, jeg har ikke møtt deg heller. Nei. Jeg var så spent, vet du, på å komme hit. Det er jo et stjerneverksted. Ja, først og fremst er det et verksted. Så er det kanskje det eneste i landet. Eller verden. I renessansen begynte man å utvikle stjerneformer av de fem. Og det var det Kepler som var med på å utvikle. Og Kepler-stjernen på Gardermoen, som vi har modellet her, er jo nettopp en stjerne. Det er modellen. Ja. Modellen av den som står på Gardermoen. Som faren vår har bygd. Så dette er jo det man kaller geometri, altså visuell matematikk, som er uforanderlig og evig. Og det er jo det som er det fascinerende, og matematikerne kaller jo dette for materiens byggeklosser, så dette er jo nøkler inn til å forstå verden. Har du noen tenkt at, hvorfor fikk jeg dette greiene her? Ja, nei, jeg har egentlig bare opplevd at det åpner, og det er jo et miljø vi har vokst opp i. Altså, hele vårt barneoppsyn var jo et stort stjerneverksted, det var et stort atelier. Det var ikke noe forskjell på stua og arbeid. Huset var et verksted, ja. Så jeg vokste opp i et sånt kreativt kaos, det kan man si. Vebjørn vokser opp i Bærum på 70-tallet med mor, far og fire søsken. Både moren og faren jobber som lærere, og med en far som tidlig tar barna med inn i kunstens verden, er veien kort til et kunstnerliv for den unge gutten. Inspirert av sin far og sine store forbilder Rembrandt og Leonardo da Vinci, gjennomfører Vebjørn flere store prosjekter gjennom 90- og 2000-tallet. Blant annet den store stjernen ved Gardermoen, Da Vinci-broen i Ås, og etter en ekspedisjon til Antarktis bygger han installasjonen Trollslottet i Holmenkollåsen. Vebjørn flytter til USA, og med store deler av norsk presse til stede åpner han og tvillingbroren Aune galleri i New York på midten av 2000-tallet, noe som også fører til store overskrifter. I dag er Vebjørn Sand en klassisk maler som gjennom hele sin karriere har vært på siden av det etablerte kunstmiljøet i Norge. Allikevel er han en av de mest ettertraktede kunstnerne på markedet, og bildene hans stilles ut og selges over hele verden. Begge foreldre var lærere på Steinerskolen. Min far underviste i geometri, som var hans spesialfelt. Og vi laget jo slike Kepler-stjerner som små, som faren min viste oss, ikke sant? Alt dette vi har rundt oss her, det er jo ting vi holder på med. Som du har vokst opp med? Dette er min fars livsverk. Vi har bygd disse her, og vi har vært med og sett på og prøvd oss litt, vi også. Hvor tidlig her begynte du selv å utøve noe som helst? Først var det tegningen, og når jeg var veldig liten, kanskje fireårsalderen, så satt jeg på min bestefars fang. Han var fantastisk til å tegne. Han levde ikke av det, men han var et naturtalent av en annen verden, og han lærte å tegne meg voksentegninger. Yes. Så alle barn, de tegner og maler, men de tegner barnetegninger. Jeg begynte ganske tidlig å tegne voksentegninger, som han lærte meg. Siden det så åpnet det opp til en større mestring og nysgjerrighet, og den ga noen nøkler inn til tegnekunsten, da. Så jeg ble helt besatt av det fra jeg var liten, og siden har jeg bare holdt på med det, egentlig. Så jeg bare måtte tegne og male. Det var min verden. Og når jeg kom i puberteten, så ba jeg til Gud om at jeg ikke måtte gjøre en jente gravid. Jeg skulle være fri, uavhengig. Jeg har bevisst levd et liv jeg har ikke fått meg barn, familie, kone, bil, hytte på fjellet, bikkje, noen ting. Så jeg bare kan male. I disse dager reiser Vebjørn rundt med utstillingen Individets valg, og et av de bildene han liker aller best har akkurat ankommet Tjøme for inspeksjon. Er det så svært? Ja da, det er et av de største bildene jeg har malt. Og et av de fineste. Se her står Børre. Det er for stort å ta inn på atelieret, faktisk. Så vi må ta det bare rett ut i enga. Hvor skal vi hen, da? Skal vi se. Hva slags lys vil du ha? Ja, det må ikke bli for skarp på. Jeg er en valørmaler, vet du. Vet ikke, blir det for mye skygge der, eller skal det være litt lys på? Der står den. Ja, det som er interessant med bildet er jo at det kunne vært fra 1700-tallet, 1800-tallet, men det er nå.
Er det sant? Ja. Men hvordan, hva er koblingen mellom deg og Børre Knudsen? For man reiser jo ikke bare til Balsfjord. Jeg gikk på kunstakademiet på slutten av 80-tallet, og så kommer det akkurat sånn, så kommer det to sånne skikkelser, akkurat som et maleri av Caspar David Friedrich, han som maler disse munkene som går mot sånne klosterruiner. Så kommer det to skikkelser, akkurat sånn, gående gjennom Slottsparken. Det var som å se inn et maleri, og så går jeg bort, altså jeg måtte gå bort, og så sier jeg, du, det er fantastisk, å se dere komme her, det var en åpenbaring for meg. Det var som å se inn i et maleri. Og så visste jeg at vi hadde en felles venn, Børre Knudsen og jeg, for jeg har vokst opp, vår familie, min far var venn med presten i den russisk-ortodoxe kirken, under prestenes kirke på Majorstuen. Så vi gikk i den kirken når vi var små. Min mor ville ikke at vi skulle gå på søndagsskole. Vi gikk i den gresk-ortodoxe, eller russisk-ortodoxe kirken, hvor da en gammel prestemunk som heter Fader Terapon var prest. Så det var jo en... Hva var deres link? For mor og far er ikke ortodoxe. Nei, min far, de er vanlige lutherske, men den tilnærmingen de har hatt til kristendom, det religiøse liv, er jo gjennom kunsten, gjennom renessanshumanismen. For meg å møte da den mysterieverden som åpnet seg i den gresk-ortodoxe kirken, for det er jo en sanselighet gjennom røkelse, bildene, ikonet. Dette møtte du som barn? Ja, dette møtte jeg som barn. Så det at bildene kan formidle og stå i kontakt med noe over naturlig nærmest, noe metafysisk, eller noe som forbinder oss med det guddommelige, da. Det var helt naturlig. Og et sånt forhold har jeg til kunst. Vi skal ut og reise til Majorstua kirke i Oslo. Under kirken ligger det en godt bevart hemmelighet for de fleste av oss. Et lite russisk ortodoks kapell, omtrent slik det ser ut i mer eksotiske land. Og det var hit Vebjørns far tok med seg ungene til messer for snart 50 år siden. Ja, det er jo 70-tallet vi gikk ned den trappa der. Det er jo noen 10 år siden. Nei, det blir jo. Det er jo. Hvor lenge siden er det du har vært her nå? 40 år siden. Jeg har vært én gang siden. Gresk ortodoks. Ja. Oi, det er jo faktisk... Det er jo ikke tomt her, det er jo røkelse. Det lukter litt. Akkurat sånn var det når vi kom ned. Det er det som møtte oss, altså den lukten av røkelse. Du kjenner det. Ja. En hellig verden, altså. Så her er det jo faktisk. Hei. Faen, det ser jo fint. Hei, Vebjørn. Jeg trodde det kanskje var tomt her, men det er jo... Man visker inn i et sånt rom. Var det her dere var? Ja. I dette rommet? Ja, i dette rommet, ja. Så sto vi her da, på siden. Ja, for man sitter ikke. Nei, vi sto. Det er noe som var mye stor. Husker du at vi kom her, min far med sine småbarn? Ja, det var det. Vi stod jo der oppe og sang. Det stod der og sang, ja. Og så kom dere inn. Ja, så kom vi inn. Skjønte du den gangen at det var en kunstnersjel sammen? Ja. Jeg har sett tegninger fra han, Fader Terapon viste meg tegninger som han hadde fått av han. Og så sier han det, han kommer til å bli en stor kunstner. Det sa han det? Ja. For jeg fikk jo tegnesaker av Fader Terapon. Når han kom på besøk, så hadde han alltid med gaver. Ja. Sant. Og alltid med gaver. Og husker jeg, vi fikk også, det var så godt, bananer. Men de var alltid litt flekkede, så det er litt søte. For Fader Terapon likte de litt søte. Når de har fått litt sånn prikke på seg, vet du. Det er da de er modne. Ja, det er det modne. Du vokser opp med en kobling hvor kunst og Kristus tro henger ihop. Tenker du at ditt talent har noe med Gud å gjøre? Ja, du kan si alt det jeg har vært opptatt av, alle de store forbildene mine i bildkunsten, som Rubens, Rembrandt, de var gjennomsyret av dette her, som Leonardo, av dette møtet mellom noe oversanselig, noe guddommelig og noe jordisk. Da. Mitt trosliv går først og fremst gjennom kunsten og opplevelsen av
det guddommelige i kunsten, fordi jeg naturlig når jeg var liten så var ikonene en vindu inn til det. Er det gudstjenester her nå? Fordi... Det er det av og til, er det det. Fordi vi har nemlig et mirakuløst ikon som svetter olje. Har du det? Ja, på ikonostasen. Som deg, er det et av de der? På Kristus-ikonen som svetter olje. Den har gjort det i 30 år. Har den det? Ja. Kan du vise oss det? Her. Der er det. Det renner olje hele tiden her, så. Nei, gjør det det. Kan jeg gå over her? Ja, da. Nei, se der! Det er jo fersk olje. Det renner helt ned seg her. Vi må legge sånn her. Men det er jo mystisk. Ja, da. Den har aldri vært tørr fra den var ny. Kan jeg også gjøre det? Ja, da. Det er jo helt fersk. Finns det noen naturlig forklaring på det? Nei, ikke som vi kan finne ut. Vi kjente det jo selv. Ja, ja. Det er som å... Nei, det er helt ny. Det er strålende. Ja, dette var jo... Det hadde vi ikke rannet, altså. Vi forlater Majorstua og setter kursen mot Gardermoen for å besøke et av Vebjørns aller mest kjente verk, den lysende stjernen langs motorveien. Her ser du riktige proporsjoner på den. Her ser du hvordan egentlig den skal se ut. Jeg har jo aldri sett den her. Nei, de fleste ser den fra andre veien hvor liksom trærne kutter den litt. Men dette er akkurat hvordan den står med sine riktige proporsjoner og på sine tre søyler. Her ser du tydelig... Ikosaedre. Det er de 20 ja, 20, kantene. Ja, 20 trekanter. Og så inni det så er det et dodekaeder, som har 12 femkanter. Og jeg får høre stadig at barn, når de ser den, så blir de så begeistret. Og det er noe med den type former, altså stjernen, den stråler, det er en ren, positiv, altså universell kraft, altså. Men dette kommer jo ut egentlig av... Holdt jeg på å si depresjonstiden? Altså, er det ikke det? Jo, du kan si det er jo noe som kommer ut av barndommen først og fremst. Men grunnen til at jeg begynte å jobbe med disse store prosjektene, var jo fordi jeg ikke kunne male plutselig. Ja, var det ikke det? Jo, 91, når jeg fikk denne løsemiddelforgiftningen. Da. Jeg hadde trent og trent og trent og øvd. Liksom, altså, i alle år for å kunne komme opp på et nivå... som jeg synes stod i forhold til, liksom, ikke offeret da, men i hvert fall, å leve et annet type liv da. Og jeg fikk en større frihet, og jeg ble begynt å nærme meg, altså ambisjonsnivået, og der jeg var, begynte å nærme seg. Hvis dette er liksom livet mitt, og så er dette troen kanskje vil ha, dette går egentlig parallelt. Ja, jeg vil si at min store, det kom når jeg var, i 1991, det er egentlig det eneste gangen jeg har hatt en dyp krise. Da satt jeg i en bil på fjellet og malte sammen med min venn Arne Paus i en bil, og han malte med ren terpentin som løsemiddel. Vi satt der i mange timer, og plutselig så fikk jeg altså, en stekespann i ansiktet, og det var kommet en sånn slange over synsfeltet, så fikk jeg et løsemiddelsjokk. Og siden det forandret livet seg helt. Det var før og etter. Og da kunne ikke jeg se tydelig. Jeg hadde forferdelige hodesmerter og gikk ned i depresjon. Så da gikk jeg helt ned. Nå klarer du ikke å male? Nei, klarer ikke å male. Og du vet ikke om du kommer nei, til? Ja, jeg ga opp. Og kunne jeg igjen heller? Helt over. Det er som bare sånn å gi opp og ligge i senga i 3 måneder. Var det noen som var redd for livet ditt? Var det noen som var redd for at du kom ja, til? Nei, liksom, jeg begynte å bli liksom likegyldig. Så Kepler-stjernen på Gardermoen, det er rett og slett et arbeidsuhell. til å begynne med, i anførselstegn, jeg kunne... Som blir en erstatning for maleri. Jeg kunne lage disse tingene. Jeg kunne bygge bro, jeg kunne bygge stjernen og det islottet, når jeg ikke kunne male. Det vendepunktet, det var i mitt Kristusår. Det er jo et vendepunkt i et menneskes liv, når du er litt rundt sånn 2, 3, 34 år.
Og da, da begynte... Mitt Kristus. Ja, mitt Krist, når man kommer i Kristusalderen, så, er det, så tar jo et menneske et stort valg. Enten du tør å ta det, eller du ikke gjør noe med det, og så er det i hvert fall et vendepunkt i et menneskelt liv. Da har du fortsatt ungdomskraften i deg. Men du har enda ikke gått inn i det helt formede voksenlivet. Og da gjorde jeg det som jeg har lært av mine store forbilder i kunsthistorien, som Rafael og Rubens og så videre. Og etterutdannet, eller å gå tilbake til studien igjen. Jeg var 2 års fulltidsstudent og jobbet i miljøen i New York og kom meg opp. Når du ser disse formene, IKO... IKO-saeder. IKO-saeder, ja. 20 flater, trekanter, ja, jeg har jo en... punkter. Altså, ser du noe religiøst i det? Ja, altså, du kan si at jeg vokste jo opp i et hjem hvor... det var jo... preget av en tenkning hvor nettopp geometrien, eller den visuelle matematikken, da, hadde en dimensjon av tro eller noe overjordisk nærmest. Da. Altså, det var jo dette møtet mellom kunstens verden og tenkningen, altså vitenskapen i denne sammenheng, og kunsten. Så dette smeltet liksom naturlig sammen, så jeg ser alt av det. Jeg ser både kunst, og jeg ser vitenskap, og jeg ser også noe som åpner seg til et trosliv. Det gjør jeg absolutt. Og det er jo derfor man aldri blir ferdig med den type uttrykk som dette her, fordi det er den tidløse, evige matematikk. Og dette ser jo mer moderne ut enn arkitektur fra 70-80-tallet. Fordi det er altså hevet over tid og rom og epoker. Det er altså... Dette var like moderne på Platons tid og i renessansen som det er nå. Ikke sant? Det er jo fantastisk. Kveldens siste stoppested er den helt nye kirken på Jessheim. Her har Vebjørn og broren Eimund fått i oppdrag å lage kirkens altersmykke. Kirken skal snart innvies, og det store kunstverket er akkurat montert inn i kirken. Og Vebjørn er spent på hvordan det ser ut. Nå er jeg veldig spent, fordi jeg har jo ikke sett dette her. Jeg så jo noe av starten på opphengningen, så jeg har ikke sett det oppe. Du har ikke sett det fullt? Jeg er bare på bilder. Så jeg er jo veldig spent på hvordan dette her tar seg ut. Du, Eimund, det er fantastisk! Er det? Du. Ja, jeg er mektig. Jeg kommer ydmykt etter, gutta. Du, dette her er morsomt. Gratulerer. Jo, takk. Takk skal du ha. Takk. Ja. Dette er... Det er mye, mye sterkere enn det er, jeg hadde tenkt. Er du ikke enig, Eivind? Jo. Ja. Så det er egentlig tre typer på en måte, optiske fenomener som lever rundt verket. Så verket er jo på en måte mer et medium for lys og skygge, ikke sant, en gjenstand i seg selv. Det skal forvalte og tolke lys. Vi har jo laget et altersmykke som inneholder en god del teologisk tenkning fra vår side, for å passe, fordi den har en liturgisk oppgave i rommet, og det er en veldig definert oppgave. Samtidig er det et kunstverk som folk må få lov til å stå fritt overfor. Den nederste stjernearmen, den står jo i bunnen av prismet her. Og det er et symbol på menneskets hånd som strekker seg mot Gud. Nå er vi tilbake nesten til Michelangelo. Ja, det er helt riktig. Det er, godt, det er veldig godt observert, Egil. For dette er nemlig den korteste Guds hånd og mennesket som møtes. Det er sant, ja. Og de berører hverandre ikke. Nei. Så dette er et sitat fra Michelangelo. Og menneskets er den korteste, lengst det er initiativet kommer fra Gud. Er du i dialog med Gud gjennom kunsten din, på en måte? Jeg er i dialog med det gjennom det jeg har snakket om i den atmosfæren av at altså som renessansehumanistene snakker om det skapende, det frie og det hele mennesket som er i et møtepunkt mellom liksom, jorden og himmelen. Da. Men alt det jeg tror på i kunsthistorien og i tenkningen i kunsten og alt mulig, det er jo så gjennomsyret av tro og noe som åpner seg opp som større enn individet.
Men det er det erkjennende individet som står i forhold til det. Men hvis jeg skulle da, litt sånn som Søren Kierkegaard, hvis man da skulle stå på den siste dag, og så til venstre, og så skal jeg velge høyre eller venstre. Det er jo, tro er jo 50-50. Altså, det er jo dypest sett det. Du kan jo ikke vite, for det er jo snakk om tro. Så da står jeg der, ok? Skal jeg gå til venstre, der er det en mørk grav og blir støv og det er over og ikke noe som skjer. Og så til høyre så er alt det jeg tror på bare fantastisk. Jeg går jo til høyre. Så da, hvis jeg bare 51% troende da, så er jeg iallfall troende. Det er en Kierkegaard, å ta en Kierkegaard, så jeg velger å ta en Kierkegaard. For det er klart jeg tviler, men jeg synes det er mer interessant å tro. Det gir meg mer energi, og det åpner mer, og det er, jeg tar heller å satse på den 51%. Dette var veldig fint. Reisen er slutt. Det har vært hyggelig. Hvilken side skal vi klemme på? Fantastisk. Det var den hyggelig.